Hallo folkens, og velkommen til min kanal. Mitt navn er Fredrik Elverøvind. Og i dag så er det 19. november, det er lørdag. Så vil si at den lille kiden som står her har bursdag. Det blir endelig 17 år for dere som lurer på det. Men i alle fall, da skal jeg tenne et blått, lite, søtt lys for at jeg blir 17 år, med hjelp av fyrstikka. Men se at jeg ikke skal ta og leke med fyrstikka og sånn, men jeg synes det er dritartig å leke med fyrstikka, så derfor gjør jeg det i. Because I'm savage. Så da, yes, folkens, 17 år. Det er på tide. Skal jeg gjøre noe enda mer kulere? Skal jeg ta og gjøre det? Dette er det bare jeg som er, ok? Nei, ikke det var ikke vondt. Jeg har gjort det dritmange før, så, men, ja. Og så har jeg jo selvfølgelig en sånn søt ballong, en sånn knyttelig ballong, ja, skal du se. Skal vi se om vi får blåse opp da. Jeg tror jeg etterlater det her. Jeg tror jeg etterlater det her til en sånn ballongpumpe neste gang, jeg. Men da, folkens, i alle fall det jeg har tenkt å gjøre i videoen her, er å da smake på japansk eller kinesisk, eller jeg tror det er japansk godteri, jeg tror jeg kan ikke japansk, så jeg kan ikke si noe på det. What is this? I alle fall, jeg har fått utrolig masse, det ligger utrolig mye digg oppe her, som dere sikkert kan se. Har også fått noen lapper og sånn der nå, sånn kjærlighetsbrev med masse hjerter og sånn her i, skjær. Det er hjertet på arket, så jeg har fått sånn kjærlighetsbrev fra Japan, så... Men i alle fall, jeg tenkte å ta ut den her. Det står fried potato på den her. USA-lignende greier, så det står for USA, så fried potato. Så står det noe sånn greier her. Men i alle fall, det blir spennende. Skal vi se. Ok, det ser ut. Og lukter sånn sånn potato sticks eller sånn. Jeg spiser ikke potetgull eller potato chips eller fried potato eller sånn. Det ser sånn ut. Skal vi se om vi får det litt bedre. Sånn. En liten søt pinne. Og det smaker som... Det smaker en sånn supermild smak av ostepopp. Men den var god. Nei, egentlig ikke. Den gikk ut 16.10.2012 nær da. Ikke du dos til 12 pakket der, sånn, ok. Greit, ja. 2017 samfunn. Ok, men supert, da beveger vi oss videre til noe froska og hele pakka. Hva er greia med at alle sammen går i 2012, da? Sikkert derfor var det så billig. Ok, det her ser ut som noen poteter. Det her ser ut som noen persiljepoteter. Annars slag. Ok, så tar jeg opp prøvheten her. Skal vi se, det er sånne små ostepopballer. Med sikkert persille som er lurt. Sikkert. Åh, oi! Jesus Christ! Det er sånn det er utrolig søt og litt saltaktig smak på meg. Veldig barbecue-aktig smak. Men jeg synes det var dritgod, jeg. Her oppe, jeg synes det var stengt. Digg! Innenfor! Ok, så da beveger vi oss inn til litt spennende greier også. Her ser det ut som noen rekegreier. Den her er jeg utrolig spent på. Det er noen reker og en stygg liten andunge på pakken her. Så jeg gleder meg å smake på den her. Jeg håper virkelig ikke den smaker som reker. Jeg liker reka, jeg liker skampi sånn selvfølgelig. Men hvordan det blir smak på sånn her, det er jeg meg spent på. Å fy flate, jeg kan lukta. Æsj! Jeg lukta drit! Den her hadde gått da. Æsj! Hvem er som lager sånn her? Fy flate! Å, det lukter jo seriøst! Å, æsj! Nei, ha det vekk! Jeg vet ikke, jeg tar bare og kutter ut den der superfort. Den der var... Æsj, den var seriøst hæslig! Den der ville jeg ta opp en gang igjen. Ok, så nå ser det ut som det er litt mer sånn artig, for det er litt sånn eksplosjoner og sånn. Det ser ut som sånn pop-rocks-greier, egentlig. Det ser litt ut som det der, altså. Så, jeg vet ikke hva den står her eller, men jeg prøver den. Skal vi se. Ok, let's go. Ah.
Og jeg var litt lykkelig, ja. Som du kan sikkert høre, så var det der pop-rocks greier. Og den var vond nå. Au. Jeg hoppet som noen spredt, så hadde det vondt i gangen. Ikke kjenn dem, barn, så god mamma tar. Takk om ham, jeg kjenn ham, ha. Dette er noe som kalles en suguru. En Namia Pachamaha Kabelka, ha. Hette her. Akkurat. Den ser fancy ut, men det 100 000 millioners kroner spørsmålet er: smaker den her egentlig godt, eller er den egentlig crap? Ser ut som en fritert. Åh, jeg søs på her også. Ok, vi prøver. Nå er det alle dager, da. Nei, jeg tror ikke vi tar den her, da. Den der smakt utrolig mye fisk. Jeg tror det var sånn proteinbar, bare at det er sånn fiskasjon. Hey, her tror jeg det er sånn do-it-yourself-oppgave. Her skal vi ha pulver og vann, og så plutselig får vi noe iskrem-greier lignende. Her er fremsida, og her er baksida. Så det her er sikkert noe DIY. Det synes jeg selvfølgelig alltid er spennende. Skal vi se om vi får åpne den pakken her, da. Oi, det får til. Ja, skal jeg legge is, kanskje? Ja, nei, men se her, da. Nei, så søtt. Så utrolig søtt. Jeg fikk med en sånn cone også. Jeg fikk også med pulver. Ok, så da må jeg faktisk ta hent vann. Ok, så da har jeg tatt helt posen inn i begeret her. Nå har jeg kokainen min her nå. Og så har jeg altså selvfølgelig glass med vann. Jeg vet ikke hvor mye vann jeg skal, men jeg starter litt randet. Ok, men i alle fall, jeg har tatt opp litt randet. Skal vi se her nå. Oi, herregud, her blir det faktisk utrolig tungt å røre i. Oi. Åh, det lukta godt. Det lukta superfrisk. Det lukta kjempegodt, jo. Ok, den er veldig fast, sånn som på en måte iskrem. Ja, det er nesten som eggvite, på en måte. Eggvite er når du lager marengs. Ok, men jeg tror faktisk den er klar, da. Til at vi kan ha det over i en sånn is. Skal vi se. Får jeg bare fylt opp denne isen her. Dette er jo fancy shit, jo. Dette er skikkelig fancy. Nå føler jeg meg som skikkelig luksuskis. Der. Da har Nordavind laget Trondheims beste iskrem. Fra bare vann og pulver. For det er kokain. Ok, men da, folkens, da skal vi ta og smake på den her. Hoho! Fy flate! Det var nok lime der, for å si sånn, ass. Det er med en smak citrus. Så derfor skal jeg bare få utvalget smaket litt rønne, så jeg har oppi enda mer vann, for å se om jeg får ut vannsmak igjen. Nå går det for at den flyter faktisk lett ned i kjeksen her også. Det er bra. Der. Den ser jo fancy da, den gjør jo det. Den var litt flat, kanskje. Vi prøver igjen. Nei. Må utvann det her med vann. Det fungerte absolutt ikke, det ble verre. Hey, en ting vi også har fått jo, det er faktisk masse smågodteri. Det er jo kjempetøft. Her har vi også noen yoghurtgreier. Nei, det ser ut som noen nudler, noen slag. Et eller annet rått. Og så har vi fått en sur cola-flaske eller noe slag. Jeg forstår ikke dere her. Hva står det her egentlig? Er det noe som kan kinesisk, eller japansk, eller hva er det her? Her er det... det er noen marshmallow-greier. Sjoko står der. Kanskje det er sjokolade? Vi må ta prøvene her med en gang. Jeg klarer ikke å vente. Jeg må ta prøvene med en gang. Skal vi se. Oi, den satt seg litt fast der. Men her er den. Den var ganske...
stikker. Det kjennes ut som det er noe i midten av den, vet du da. Ja. Her var det god. Ganske svak sjokoladesmak. Det var heller ikke noe. Æsj, nei. Men jeg er litt mer spent egentlig på den her. Og så er jeg litt mer spent på en dropse. Ok, så utenfor posen så er jeg veldig spent på dette her dropse her, på hva det er. Veldig spent på den cola-flaska. Det smaker sikkert cola. Det er liksom sånn, trenger ikke være Sherlock Holmes for å vite når det til og med står cola på den. Den her lille buksen her, nudelbuksen her. Og så en buks til sånne bilder av en blackspot, så jeg håper ikke det er noe sånn tentakel eller noe sånn shit som er. Ok, og selvfølgelig denne Pikachu-greien her, jeg aner ikke hva det er. Men, vi prøver. Jeg tenker å ta og prøve cola og dropsen først, som den har to. Så da kan jeg egentlig bare ta og åpne colaen her. For etter alt det der skitet som er på å smake på, som var så fælt, så er det litt gøtt med noe cola. Der er det skjermen. Så hun da. Ok, det lukter i alle fall ikke cola. Det kan jeg trygt si. Skal vi se, hvis du bare kom ut, kompis. Kom ut fra skallet. Det er mye du ikke kom ut, eller vet du, den sitter og klien fast. Ja, ok, i alle fall, la oss spise den sånn her. Ja. Det var akkurat jeg tenkte meg, den smak cola. Men dropsa her er litt mer spennende på. For her har jeg nå... Det ser ut som en saus eller en suppe av noe slag. Ok, vi får prøve. Oi, det ser ut som en karamell, jo. Det lukter ikke godt. Det smaker her, da. Jeg vet ikke hva den smaker. Jeg ser om jeg kan brekke den to, da. Oi. Å, den smaker cola. Det var ikke en suppe. Det var bildet av en colavaske. Et bag med cola oppi. Ja. Det smaker basically akkurat det samme. Bare i dropsform. Ok, super. Da tar jeg prøve mine to kjære boksmat eller boksgodteri. These two cute little fuckers. Ok, så jeg starter med en som ikke har blæst på seg. Jeg starter med en som har en fyr som spiser sushi. Her står det en pil opp der, så står det et eller annet som sikkert åpner. Det kan gjøre det garantert. Oi, oi. Jeg tror faktisk det her er rå nudler, faktisk. Det er litt vanskelig å vise, men jeg tror faktisk det her er rå nudler. Oi, nei, det låter selvfølgelig mye. Ja. Søyde, roe, kyllingnudler. Hva er det her? Så var det godt da. Og dritgodt. Ok, så da er vi tilbake her med blacksprouten. Dette er sikkert roe nudler med blacksprout, tenker jeg, med blacksprout-smak. Her er det ikke jeg, så er det ingen plass hvor du skal åpne den. Så de har sikkert tatt og utbruket smaket ganske godt. Derfor tar jeg bare å åpne den sånn, da. I don't give a damn. Ok, det er små chipsflak. Det lukter ikke godt. Åh, det var støgg. Åh, fy flate. Æsj. Jeg tror jeg blir skikkelig glad i fisk. Det er mer flokken der, altså. Fy flate. Æsj. Jeg bruker egentlig ikke å si æsj til det som mat og sånn, men det er bare... Godteri, ja, det smaker slett ikke noe godt i det hele tatt. Og så, Pokémon Go, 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 go. Super, da har vi Pikachu-godteri her. Det kjennes ut som to, det kjennes ut som en liten sjokoladeplate, egentlig. Og det er for sjokolade, det er det. Det er hvit sjokolade. Nei. Det er tyggis. Ja. Jeg har også fått utrolig masse av sånne rør. Alle sammen er forskjellige. Men jeg tenker jeg tar bare å prøve ut en. Ja, det tar jeg. Siden alle sammen kjente ut det samme. Så da tar jeg prøve på meg. Den er svart. Ok. Det her lukter barbecue. Ok. Den var dritgod. Det smakte barbecue og grillkrydder.
Alright, men da har jeg smakt på utrolig masse japansk, kinesisk eller hva søren det er. Det var veldig mye godt, det var veldig mye fælt. Men, jeg sier det godkjent. Nei, men jeg er veldig glad i fisk, i hvert fall godteri i Kina og Japan. Så hvis du likte videoen, så har jeg satt stor pris på om du kunne legge en tommel opp, gjerne kommenter, gjerne abonner, og så sees vi i overmorgen med en ny video. Ok? Ha det bra.